tide å sette i gang med dagens store show. Dere skal få møte Nord-Europas aller beste hypnotisør. Dere klare for å oppleve et hypnoseshow som dere aldri har sett maken til før? Da synes jeg det altfor få av dere. Det på tide å trekke seg mot scenen. Det på tide å sette i gang et hypnoseshow. Dette her blir helt ekstremt. På scenen så det lignet opp en mengde med stoler. Vi skal selvfølgelig fylle opp disse stolene med mennesker. Det noen av dere som har lyst til å prøve seg? Det det, ja. Tenkte det var det. Jeg skal gå ut og plukke litt av dere om en liten stund. Tror dere dette fake eller ekte? Det fake? Jeg gleder meg til å se deg. Du som mente at det var så fake. Det bare å trekke nærmere. Jeg vil gjerne også informere om litt andre ting. Jeg har masse penger som brenner i lomma mi. Jeg har tenkt å gi bort et par tusen spenn etterpå, hvis det noen som har lyst på. Det krever litt innsats fra dere, riktig nok. Partyticket.net har startet en spørreundersøkelse som vi gjerne vil ha svar på. Jeg skal dele ut et par 500-lapper til en del av dere som med og deler ut den. Og det beste av alt at alle som fullfører spørreundersøkelsen får 15% rabatt hos Proteinfabrikken i resten av sitt liv. Det bra? Og i tillegg til det så kan dere også få penger. De 100 første får noen keychains. Alle sammen får et eller annet for å delta i denne spørreundersøkelsen. Så sjekk inn partyticket.net, logg deg på der og gå inn om den spørreundersøkelsen. Så kan det hende at det du som får pengene mine senere. Men da begynner det å fylles opp med litt folk, så jeg lurer på om jeg tar turen ut til dere, og så ser om det noen av dere som lar seg hypnotisere. Var det noen som hadde lyst, eller? Hvordan, hvis jeg ser deg dypt inn i øynene, hvordan føler du at dette funker for akkurat nå? Hva mener du? Hvis jeg begynner å ta deg på rumpa nå, hadde du reagert? Ja, jeg hadde reagert. Ja, for jeg ikke hypnotisøren. Jeg bare han som tar deg på rumpa. Det helt riktig. Du, du hypnotiserbar? Jeg vet ikke. Håper det. Håper det? du veldig konsentrert når du på skolen eller jobb eller noe sånt? Du veldig engasjert, eller du hun som tygges og det ble med det for at flere ting på en gang? Det funker ikke. Nei, det varierer litt. Det varierer litt. Spennende også å se. Mange som har en lobby vær her. Du hadde fete briller for øvrig. Ja. Hypnotisøren skal ha opp en hel haug med mennesker opp på scenen, så jeg får nesten bare se om det en haug her. Det opp til han å godkjenne dere eller ikke når dere kommer dit. Men det er nok Henry være her, altså. Det nok Henry. For å få fram hypnotisøren, så synes jeg vi må nesten påkalle ham. Dere enige? Vi må nesten rope på ham sånn at han kommer ut. Ja. Det var nesten riktig, han heter Henry. Mine damer og herrer, skrik så høyt dere kan for Henry Leander Andersen! Ingen grunn til å gi seg. Kom igjen, skrik mer nå! Kom igjen, skrik! De biter ikke på den. Han kommer ikke an. Det kan jo umulig være høyt nok. Det på tide å starte showet. Mine damer og herrer, Henry Leander Andersen. Dette funket forferdelig dårlig. Har jeg rusk i stemmen? Det noe som tufser seg?
Er det noe som er rivruskende gærent? Hva er dette? Hvorfor er det plass her da? Det er ikke nok folk her. Jeg skjønner det. Jeg skjønner at den ikke gidder å komme ut. Det er ikke fullt her engang. Selv han, mann med krykker, han stiller opp. Vi trenger flere folk foran scenen. Flere folk foran scenen. Du, unnskyld meg, det er Trym fra scenen her. Jeg ser du se på. Skjer det noe, eller? Nei. Er det her som er definisjonen av latskap? Du sitter også 4 meter fra scenen, og så ser du på streamen. Ja. Det er ganske bra. Kommer du, eller? Jeg synes dere skal gå ut og hente litt folk, ja. Vi må fylle opp plassen her. Gå og hent noen folk som sitter bare på ræva. Aktiviser dem. Si hei, jeg er den vennen du ikke visste om. Så trekk foran scenen. Hent noen folk. Fortsatt flere folk som sitter veldig nærme som ikke har kommet, altså. Skal vi ta et litt overblikk her igjen? Nå begynner det å bli bedre! Nå begynner det å tette seg til her! Det er bra! Da kjører vi denne barnehagaregla en gang til. Vi roper på Henrik! Kom igjen! Henrik! Høyre! Henrik! Mine damer og herrer. Nord-Europas beste hypnotisør, Henry Leander Andersen. Ladies and gentlemen, welcome to this evening's hypnosis show. We would like to remind you that anyone who suffers from heart trouble, is epileptic, clinically depressed or pregnant should not participate in this evening's show. Tonight, if you're open to new experiences and want to use your powers of intelligence, imagination and concentration to have the most fun you'll ever have, you'll be given the chance to be the star in this evening's show. So, please put your hands together and welcome, live on stage, Norway's leading hypnotist, Henry Leander Andersen. Jeg starter med å gjøre et litt eksperiment som inkluderer alle sammen her. Så hvis alle sammen kan ta høyre arm deres ut sånn som det her, så lag en knyttneve av handa deres, ta tommelen opp og pekefingeren fram, så veldig fort lag en ring sånn som det her. Og alle sammen veldig fort ta den ringen opp til haka deres sånn som det her. Det er kjempebra. Og bare en liten opplysning, og det er at haka deres er nede på her. Men dere tok det vi kaller for et visuelt påbud. Alle tok det. Jeg ser det er fortsatt en her nede som prøver å finne ut av det av en eller annen grunn. Jeg skal snart be frivillige som ønsker å delta i kveldens show komme opp på scenen. Men først et par praktiske opplysninger. Under kveldens show så kommer dere til å høre jeg bruker ordet sov ganske ofte. Og når jeg sier sov, så vil ingen av dere faktisk sove. I hvert fall så håper jeg ikke det. Fordi når du er hypnotisert, så er du oppmerksom på alt som skjer rundt deg hele tiden. Du blir ikke borte, bevisstløs eller døv. Hvis det skjer, så er du mest sannsynlig død. Så det vil ikke skje. Du vil høre alt som skjer rundt deg. Stemmen min, publikum. Bare at fantasien din er forsterket med 10, kanskje 100 ganger. Og du har et overveldende ønske til å gjøre nesten alt jeg sier. Og grunnen til at jeg sier nesten alt jeg sier er fordi når du er hypnotisert, på tross av hva enn du måtte hørt i media eller sett på film,
så er det umulig å få deg å gjøre eller si ting som går imot dine egne moralske prinsipper. Så når jeg ser etter frivillig opp her i kveld, så ser jeg etter frivillig uten noen form for prinsipper og moral, så vi virkelig kan ha det gøy i kveld. Men når jeg sier frivillig, så er det også nøkkelordet for kveldens show, for jeg kan ikke hypnotisere deg hvis ikke du vil bli hypnotisert. Som andre ord, hvis du kommer opp hit med en holdning at jeg kan ikke bli hypnotisert, eller han kan ikke hypnotisere meg, eller hvis du skal prøve å utfordre meg eller noe sånt nå, så kan jeg rett og slett ikke hypnotisere deg. Så enkelt er det. Så da vil du bare kaste bort min tid, din egen tid, og ikke minst alle andres tid, og du vil bli sendt rett tilbake igjen. Så det viktigste er, når du kommer opp hit i kveld, er at du kommer opp hit med et åpent sinn, tanken på å slippe deg løs, ha det gøy, gjøre et forsøk. For jeg kan garantere dere at de av dere som er så heldige å få bli igjen her oppe på scenen for å delta i kveldens show, kommer til å ha de beste plassene, kommer til å ha det mest gøy. Jeg er ikke ute etter å drite ut noen på noen som helst måte. Det greier dere fint selv. Jeg er bare her for å se etter forskjellige fenomener vi kan oppnå når fantasien til deltakerne som kommer opp virkelig blir sleppt løs. Så hvem har lettest for å gå inn i hypnose, blir jeg ofte spurt om. Noen spør meg, er det unge mennesker eller eldre? Er det menn eller damer? Tynne eller tjukke mennesker? Og ingenting av disse tingene har egentlig noe å si. De som har lettest for å gå inn i hypnose, er de som har lett for å bli oppslukt av bøker eller filmer eller dataspill for den saks skyld. Og jo smartere du er, jo raskere og lettere vil det gå. For å kunne bli hypnotisert, så er du nødt til å kunne bruke kraften til intelligensen din, fantasien og ikke minst konsentrasjonen din effektivt. Så når jeg ser etter frivillig opp her i kveld, så ser jeg etter frivillig som er villig til å konsentrere seg og gjøre et forsøk. Mest sannsynlig så vil jeg ikke kunne hypnotisere absolutt alle som kommer opp hit i starten av showet. Og det er hovedsakelig på grunn av tida vi har her i kveld. Forskjellige mennesker bruker forskjellige lengder av tid for å gå inn i hypnose, så det er grunnen til det. Så nå er tiden inne for at de som ønsker å delta i kveldens show kan komme opp på scenen. Vi har veldig mange her, så det er begrenset med plass på scenen. Så, men hvis dere ønsker å gjøre forsøk, ta det seriøst, underholde venner og kjente, nå er tiden inne for å komme opp på scenen. Jeg har Trym her som skal hjelpe meg å plukke ut en gruppe, men... De beste menneskene for deg. Så da kan dere trekke fram mot trappa her, de som virkelig ønsker å delta i kveldens show. Dere to kan gå opp, du kan gå opp. La oss få en 30-40 mennesker opp i starten av showet for å så sende ned igjen en del. Så la oss fylle opp stolene her. Når stolene er fulle, så kan dere stelle dere bak stolene. La oss få en 40-45 kanskje. Jeg tror jeg må velge noen fra den andre siden også, ja, altså. Det er veldig mange på den andre siden. Og hvis dere har mobiltelefon på dere, at dere slår av lyden og vibrasjonen på den. La oss få en god del til opp på scenen. 40-45. Trym har fått jobben å plukke ut. Thank you.
trym. Jeg tenker det greit I starten. Takk, takk. Det litt begrenset med plass. Ok, takk for at dere kom opp på scenen. Jeg tenkte å starte med å gjøre et fantasieksperiment som inkluderer alle sammen. Så hvis alle sammen kan, som sitter I stolene kan ta føttene flatt på gulvet, setter dere godt bak I stolene så dere sitter stødig, så vet dere skal strekke begge armene fram I lufta sånn her, akkurat som det går I søvne. Og så snu venstre håndflate opp, og hold høyre håndflate ned. Så alle sammen på scenen, også hvis dere står bak, strekk armene fram I lufta foran dere, det flott. Så vet at alle sammen nå skal fokusere all oppmerksomheten deres på armene deres og stemmen min. Og lukk nå igjen øynene deres, alle sammen. Fokuser all oppmerksomheten deres på armene deres. Og inni fantasien deres nå, så vet at dere skal forestille dere at opp på venstre håndflate så står det plassert noe veldig, veldig tungt nå. For eksempel en stor, tung, sånn stor, tung, gammeldags trebøtte som fylt med våt, tung sand, som gjør at den venstre armen føles tyngre og tyngre. Bruk fantasien deres nå og forestill den store, tunge trebøtta opp på venstre håndflate, som fylt med våt, tung sand, som gjør at venstre armen blir tyngre og tyngre, begynner å gå nedover, nedover, nedover. Og samtidig inn I fantasien deres, forestill at rundt høyre håndleddet og rundt fingrene på høyre handa det bindt store klaser med heliumballonger, som gjør at høyre armen blir lettere og lettere, begynner å stige opp, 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 opp. Og ikke kjempe imot, bare la det skje. Forestill dere den store, tunge trebøta opp på venstre håndflate, som gjør at venstre armen blir tyngre og tyngre, går nedover, nedover, nedover nå. Og samtidig forestill dere inn I fantasien deres at det blir knyttet en ekstra stor klase med heliumballonger, som gjør at høyre armen bare stiger oppover, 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 blir lettere og lettere nå for hvert sekund som passerer, og med hver lyd dere hører. Det kjempebra. Og nå forestill dere enda flere heliumballonger enn høyre armen stiger oppover, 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 blir lettere og lettere, lett som luft nå, samtidig som venstre armen blir tyngre og tyngre, går nedover, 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 nedover. Det kjempebra, så jeg tenker vi skal stoppe den der. Så hvis alle sammen, hold armene der hvor de hold armene der hvor de åpne opp øynene deres og ta en titt rundt dere. Dere forskjellige nivåer. Jo mer dere brukte fantasien deres og konsentrerte dere, jo større mellomrom mellom armene. Og dessverre så det sånn at det begrenset med plass her oppe, så dessverre nødt til å sende noen ned igjen. Så hvis du kan gå ned igjen, takk for at du kom opp. Jeg dessverre nødt til å sende en god del av dere ned, så hvis du kan, noen som kan hjelpe denne trappen der borte. Hvis, skal vi se. Hvis du kan gå ned igjen, takk for at du kom opp. Det kan hende at jeg kommer til å be om flere frivillige underveis I showet, og da har dere mulighet til å komme opp igjen. Send deg ned, takk for at du kom opp. Du kan gå ned. Så gi dem en stor applaus for at de I hvert fall kom opp på scenen. Skal vi se. Jeg sender... Veldig bra respons på mange her, men jeg dessverre nødt til å sende noen ned. Skal vi se, det blir bare dessverre sende deg. Du kan gå ned igjen. Og så, takk for at du kom opp. Så hvis du kan gå ned igjen. Så hvis dere kan ta armen deres ned igjen. Og så kan dere fylle opp de tomme stolene nå, hvis dere bare kan trekke rundt her, I hvert fall få fylt opp de. Og så... Sånn ja, så dere andre kan bare stå bak fortsatt. Så vet at alle sammen nå skal fokusere på meg. Og nå skal vi gjøre et lite konsentrasjonseksperiment. Jeg vil at alle sammen skal folde hendene deres, akkurat som dere ber, og press hendene deres hardt sammen. Tomlene ned på toppen og press hendene sammen. For det som skal skje nå at jeg skal telle bakover fra 10 ned til 1. Og mens jeg teller nedover fra 10 til 1, så vil du føle at hendene blir strammere og strammere. Så stramme at når jeg har telt ned til 1, så vil hendene deres være så stramme at for noen av dere så vil det være umulig å skille hendene deres hvis dere bruker fantasien deres effektivt. Så nå på 10 og 9, press hendene deres hardt sammen. Og alle sammen nå lukk igjen øynene deres og fokuser all oppmerksomheten deres på hendene deres og stemmen min. Og inn I fantasien deres nå, mens dere presser hendene hardt sammen, så vet dere skal forestille dere at inni håndflatene så det smørt verdens sterkeste superlim. Verdens sterkeste superlim som limer, lokker, låser de hendene sammen. Jeg tenker jeg sender deg ned nå. Takk for at du kom opp. Press hendene sammen. Strammer og strammer nå på 9 og 8. Forestill det superlimet inn I håndflatene deres, og fortsett å presse de hendene sammen strammere og strammere. For nå på 9, 8 og 7, ved at dere inn I fantasien deres skal forestille dere at mellom hendene deres det tredd en stålbolt,
med en mutter på den ene siden som blir vridd rundt, som låser, lokker, limer, klister de hendene sammen strammere og strammere. Og hvis dere skulle føle at hendene deres begynner å riste litt, så er det helt greit at ikke kjempe imot. Det gjør bare at de blir bare strammere og strammere nå på 7, 6 og 5. Fortsett å forestille det superlimet inni håndflatene deres. Forestill den stålbolten med mutteren på den ene siden som blir vridd rundt, som bare låser, lokker, limer, sementerer hendene sammen strammere og strammere nå på 4 og 3. Forestill deg nå at hendene deres er støpt i en blokk med betong som låser, lokker, limer, klister de hendene sammen strammere og strammere, og press hendene så hardt dere kan sammen, og de blir bare strammere og strammere. Og hvis dere skulle kjenne noen som rører ved hendene deres, er det bare meg, og det vil ikke distrahere dere. Gjør bare at hendene blir bare strammere, 10 ganger strammere, strammere nå på 3, 2, siste gang, minn dere selv på det superlimet inni håndflatene. Minn dere selv på den stålbolten med mutteren på den ene siden som blir vridd rundt, som bare låser, lokker, limer, klister de hendene sammen strammere og strammere nå på 3, 2, 1. Fortsett å presse hendene dere sammen og åpne opp øynene deres og se på meg. Alle sammen, fortsett å holde de hendene der dere er. Se på meg, for jeg skal nå telle fra 1 til 3. Og når jeg har telt til 3, og bare da, så vet jeg at dere skal prøve å skille hendene deres, men dere finner ut at dere ikke kan. Og jo mer dere prøver, jo mer vil de bare lokke seg sammen strammere og strammere. Hvis de er låst sammen nå, så ikke tving de fra hverandre. Hold de der hvor de er, og de blir bare strammere og strammere. Så altså, 1, 2, 3, bare prøv å skille nå. Jo mer de prøver, jo mer lokker de seg sammen. Låser seg sammen strammere og strammere nå, for hvert sekund som passerer. Noen av dere kan det, noen av dere kan det ikke. De hendene bare lokker seg sammen strammere og strammere nå. Det er kjempebra. Så kan dere stoppe og prøve å holde hendene der vi er. Er hendene dine stramme? Ja! Ja. Kjempebra. Jeg skal sende et par stykker ned igjen. Hvis jeg rører ved hendene dere, vil hendene dere skille seg. Så 1, 2, 3, hendene dine skiller seg. 1, 2, 3. Da kan de løsne. Sånn er kjempebra. Så jeg tenker jeg sender ned. Dessverre nødt til å sende en god del ned. Takk for at du kom opp. Gi en stor applaus. 1, 2, 3. Hendene skiller seg. Kjempebra. Jeg er dessverre nødt til å sende ned. Takk for at du kom opp. Strammere og strammere. Kan jeg få, hvis dere tre kan trekke rundt her, sette dere i stolene. Ok. Når jeg teller til 3 og tramper i gulvet, så vil alle kunne skille hendene. Så 1, 2, 3. Da kan dere skille hendene deres. Flott. Ta hendene deres i fanget. Hvis du står, så hold hendene på siden. Blir de stramme? Ja. Ja. Fra 0 til 10. 9. Veldig stramme. Flott. Ok, nå skal vi begynne med hypnosebiten. Og for de neste 5-10 minutter vil at dere skal være helt, helt stille frem til vi setter i gang showet. Da kan dere plystre, gi applaus, bråke så mye dere vil. Det vil bare hjelpe dem å slappe enda dypere av. Men frem til da, så vil at dere så godt dere kan skal være helt, helt stille. Så alle sammen på scenen nå vil at dere skal velge ut et lys å fokusere på. Alle sammen på scenen, velge ut et lys å fokusere på. Og fortsett nå å fokusere på det lyset hele tiden fra nå av til jeg indikerer noe annet. Og selv om jeg går rundt her på scenen nå, vet dere skal fortsette å fokusere på det lyset. Og alle sammen på scenen nå, pust godt inn. Fyll lungene opp så mye dere komfortabelt klarer, og slipp det rolig ut igjen. Og pust godt inn. Fyll lungene opp så mye dere komfortabelt klarer, og når dere puster ut, la skuldrene senke seg litt mer ned. Akkurat som dere akkurat har vært ute og trent, så nå så endelig kan dere slappe av. Og mens dere fortsetter nå å fokusere på det ene og samme punktet, ved at dere skal fortsette å puste rolig, dypt og jevnt med magen. Og mens dere fortsetter nå å fokusere på det ene og samme punktet, etter hvert merk dere hvordan øyelokkene begynner å føles tyngre og tyngre. Tyngre og tyngre nå. Mer og mer avslappede. Etter hvert så vil øynene dine begynne å defokusere seg, og det er helt greit. Øyelokkene begynner å bli fylt med en følelse av tyngde, døsighet og trøtthet. Tyngde, døsighet og trøtthet. Og til slutt så vil det være så mye lettere å bare la de tunge øynene lukke seg. Og når du kommer til det punktet, så bare la det skje. Ikke kjempe imot. Bare la de øyelokkene bli fylt med en følelse av tyngde, døsighet og trøtthet. Tyngde, døsighet og trøtthet. Og mens dere fortsetter nå å puste rolig, dypt og jevnt med magen deres, fra denne stunden av vil jeg bare snakke direkte til deg hvis jeg tar deg på skuldra. Bare hvis jeg tar deg på skuldra vil jeg snakke direkte til deg, og det vil ikke distrahere deg på noen som helst måte.
Og hvis øynene dine er lukket nå, så bare la det tunge hodet falle ned mot brystet eller til den side, mens du fortsetter å puste rolig, dypt og jevnt nå, mens du fortsetter å fokusere på det ene og samme punktet. Hvis ikke øynene dine er lukket, kanskje kan du etter hvert merke en forsiktig kribling på innsiden av øyelokkene, akkurat som du merker på kvelden rett før du skal sove, og øyelokkene begynner å bli fylt med en følelse av tyngde, døsighet og trøtthet. Til slutt så er det så mye lettere å bare la de tunge øynene lukke seg og holde øynene lukket hele tiden hvis jeg ikke indikerer noe annet. Hvis du fortsetter å puste rolig, dypt og jevnt, hvis du står der bak stolene, så står du trygt og stødig. Og for hver gang du puster ut fra noe av, er at du skal forestille akkurat som du skyver deg selv litt nedover, eller at du synker nedover, flyter nedover for hver gang du puster ut. Og hvis ikke øynene dine er lukket nå, så fortsett å fokusere på det ene og samme punktet, og bare tillat de øyelokkene å bli fylt med en følelse av tyngde, døsighet og trøtthet. Til slutt så er det så mye lettere å bare la de tunge øynene lukke seg og holde øynene lukket hele tiden hvis jeg ikke indikerer noe annet. Og fra denne stunden vil jeg bare snakke direkte til deg hvis jeg tar deg på skuldra. Bare hvis jeg tar deg på skuldra vil jeg snakke direkte til deg, og det vil ikke distrahere deg på noen som helst måte. Og selv om musikken nå skulle stoppe opp eller forandre seg, så vil ikke det distrahere deg på noen som helst måte. Kan bare la det tjene som et tegn og signal på å slappe enda dypere av nå, mens du puster rolig, dypt og jevnt med magen din. Fra denne stunden vil jeg bare snakke direkte til deg hvis jeg tar deg på skuldra. Bare hvis jeg tar deg på skuldra vil jeg snakke direkte til deg, og det vil ikke distrahere deg på noen som helst måte nå. Selv om musikken skulle stoppe opp eller forandre seg, så vil ikke det bry deg på noen som helst måte. Så fortsett nå å puste rolig, dypt og jevnt med magen din. Jeg snakker bare til deg hvis jeg tar deg på skuldra.
Øynene lukket hele tiden hvis jeg ikke indikerer noe annet. Forestill at du skyver deg selv nedover, at du synker nedover, flyter nedover for hver gang du puster ut. Øynene lukket hele tiden hvis jeg ikke indikerer noe annet. Ingen lyder distraherer deg på noen som helst måte for hver gang du puster ut. Foreslå at du skyver deg selv litt nedover. For hver gang du puster ut fra denne stunden vil jeg bare snakke direkte til deg hvis jeg tar deg på skuldra. Og nå, selv om musikken skulle stå på opp eller forandre seg, så vil ikke det distrahere deg på noen som helst måte. For jeg skal nå telle bakover fra 10 ned til 1. Og mens jeg teller nedover fra 10 til 1 nå, så vil du føle deg mer og mer avslappet. Og du føler deg selv, føler deg mer og mer trøtt, behagelig og avslappet. Så 10. Du er behagelig avslappet. 9. Føl nå enhver muskel i hele kroppen din, fra toppen av hodet, helt ned til tuppen av tærne, begynner å føles løs, trøtt og avslappet. Forestill deg nå at alle musklene i kroppen din, skjelettet, at alt blir til nesten som gelé, bare kraftløst, slappt, tungt og trøtt nå på 8 og 7. Fra denne stunden vil jeg bare snakke direkte til deg hvis jeg tar det på skuldra. Bare hvis jeg tar deg på skuldra vil jeg snakke direkte til deg hvis jeg ikke indikerer noe annet. Så bare fortsett med å puste rolig, dypt og jevnt med magen din. Slapp mer og mer av nå på 8, 7 og 6. Mens du fortsetter nå å puste rolig, dypt og jevnt med magen din. Fra denne stunden av så vil lyde rundt dere som latter, applaus, publikum som ler med dere og ikke av dere, bare hjelpe dere å slappe enda dypere av nå på 7-6. Fra denne stunden av, hver gang jeg sier sov, så fort som et knips med fingeren, så vil øynene dine lukke seg, det tunge hodet vil falle ned mot brystet til en side, og du vil gå tilbake til denne tilstanden her igjen, bortsett fra at hver gang du går inn i denne tilstanden, så vil den være 100 ganger dypere, mer behagelig og avslappende for deg. Og du vil finne at fantasien din er forsterket med 10, kanskje 100 ganger. Hvis jeg sier at du er kald, vil du føle deg 100 ganger kaldere.
Hvis jeg sier at du er varm, vil du føle deg 100 ganger varmere. Og hvis jeg har bedt deg om å gjøre noe, så vil du som en automatisk refleks utføre det. Og det gir deg en god følelse. Og fra denne stunden av vil jeg bare snakke direkte til deg hvis jeg tar deg på skuldra. Bare hvis jeg tar deg på skuldra vil jeg snakke direkte til deg hvis jeg ikke indikerer noe annet. Og det vil ikke distrahere deg på noen som helst måte nå på 5 og 4. Fra denne stunden av, hver gang jeg sier sov så fort som det, sov, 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 hver gang jeg sier sov, så vil øynene dine lukkes, og det tunge hodet vil falle ned mot brystet eller til en side. Du vil gå tilbake til denne tilstanden her igjen, bortsett fra at hver gang du går inn i denne tilstanden vil den være 100 ganger dypere, mer behagelig og avslappende for deg. Så hvis jeg skulle røre ved deg ved skuldra eller ved deg, så vil ikke det distrahere deg på noen som helst måte. Bare hjelpe deg å slappe enda dypere av mens du fortsetter å puste rolig, dypt og jevnt med magen opp på 5, 4. Fra denne stunden av, hver gang jeg sier sov, så fort som et knips med fingeren vil øynene dine lukke seg, det tunge hodet vil falle ned mot brystet eller til en side, og du vil gå tilbake til denne tilstanden her igjen, bortsett fra at hver gang du går inn i denne tilstanden vil den være 100 ganger dypere, mer behagelig og avslappende for deg nå på 3 og 2. Lyder rundt dere fra denne stunden av vil ikke distrahere dere på noen som helst måte, bare hjelpe dere å slappe enda dypere av, for fra denne stunden av er fantasien din forsterket med 10, kanskje 100 ganger. Hvis jeg sier at du er kald, vil du føle deg 100 ganger kaldere. Hvis jeg sier at du er varm, vil du føle deg 100 ganger varmere. Og hvis jeg ber deg om å gjøre noe, så vil du som en automatisk refleks utføre det, og det gir deg en god følelse nå på 3, 2 og 1. Fra denne stunden vil jeg bare snakke direkte til deg hvis jeg tar deg på skuldra. Bare hvis jeg tar deg på skuldra vil jeg snakke direkte til deg, og det vil ikke distrahere deg på noen som helst måte. Så publikum, nå i starten, for at de i hvert fall kom opp på scenen, jeg er dessverre nødt til å sende noen ned igjen, men kan dere gi en applaus for at de i hvert fall kom opp på scenen? Og latterapplaus bare hjelper å slappe enda dypere av. Vi ser om jeg kan få et par stoler til opp på scenen, så hadde det vært fint. Par, 3 hvis det er plass her, 4 stoler hvis det er plass, så får trykk det inn på siden her. Jeg snakker bare til deg hvis jeg tar det på skuldra, bare hvis jeg tar det på skuldra vil jeg snakke direkte til deg. Jeg snakker nå til deg. Våkne opp, lukk opp øynene. Hei sånn, hvordan havna du nær på der? Skal jeg hjelpe deg opp? Stor applaus til deltaker nummer 1. Hvordan følte du det? Avslappende? Ja. Fra 0 til 10. 0 er veldig anspent, 10 er totalt avslappet. Hvor avslappet følte du at det var? 7-8. 7-8, da lurer jeg på hvordan 10 er. Så hvis du kan komme rundt her så veldig avslappet, det er kjempebra, akkurat det vi ønsker. Skal vi få en plass til deg her? Skal vi se. Hvis du kan sette deg inn i stolen der, så er det flott. Så hva er navnet ditt? Eivind. Eivind, hyggelig å hilse på deg. Så du skal se på meg, pust godt inn. Og slipp det rolig ut igjen. Pust godt inn. Og gi slipp alle spenninger, nei, nå bare sov, slapp av, tillatt deg selv å synke ned og flyt ned, for hver gang du puster ut, foreslår at du skyver deg selv nedover dypere og dypere, mer og mer avslappet. Fra denne stunden vil jeg bare snakke direkte til deg hvis jeg tar deg på skuldra. Bare hvis jeg tar deg på skuldra snakker direkte til deg, snakker noe til deg, våkne opp, lukk opp øynene. Hei sånn, skal hjelpe deg opp. Stor applaus til neste deltaker. Hvordan følte du det? Hæ? Hvis du kan sette deg der, er det kjempebra. Hva er navnet ditt? Preben. Preben, hyggelig å sette deg ned. Så pust godt inn, gi slipp alle spenningene i armen, se på meg. Og bare sov, slapp av, tillatt deg selv å synke ned og flyte nedover. Det er kjempebra. Foreslå akkurat sånn, du skiver deg selv nedover, synker nedover. Fra denne stunden vil jeg bare snakke direkte til deg hvis jeg tar deg på skuldra. Du sitter stødig og trygt i den stolen. Jeg snakker bare til deg hvis jeg tar deg på skuldra. Jeg snakker nå til deg. Våkne opp, lukk opp øynene. Hei sånn. Hjelp deg opp. Applaus til neste deltaker. Skal vi se. Skal vi finne en plass til deg her borte. Hvordan følte du det? Avslappet. Veldig avslappende. Fra 0 til 10. 0 er veldig anspent. 10 er totalt avslappet. Hvor avslappet følte du at det var? 10. Fint. Så se på meg i pustekoden din. Og bare sov. Slapp av til at jeg selv synker ned og flyter ned for vei. Om du puster ut, gi slipper all spenning. La alt bare være kraftig og slapp, tungt og avslappet. Mens du sitter her i stolen, mens du hører stemmen min, foreslår at du skyver deg selv ned for vei. Om du puster ut. Jeg snakker bare til deg hvis jeg tar deg på skuldra. Jeg snakker noe til deg. Lukk opp øynene og våkne opp. Hei sånn. Stor applaus til neste deltaker. Hvordan følte du det? Det var jo helt merkelig, herregud. Det var avslappende? Ja. Flott. Så hvis du kan ta en plass i stolen her. Det er litt trangt med plass. Fra 0 til 10, 0 er anspent, 10 er totalt avslappet. 9.
Fint å hilse på deg. Hva navnet ditt? Tira heter jeg. Tira, fint. Hyggelig å hilse på deg. Jeg slipper alle spenninger i armen. Se på meg, pust godt inn. Var så slappet til at jeg selv senker når jeg flyter nå. Du sitter stødig trygt i stolen der. Jeg snakker bare til deg hvis jeg tar deg på skulder. Du sitter stødig og trygt i den stolen. Jeg snakker nå til deg. Våkne opp, lukke opp øynene. Heisan. Hjelp opp. En stor applaus til neste deltaker. Så vi er nok nødt til å sende noen ned. Skal vi se. Hvis du kan sette deg inn i stolen her. Det er litt trangt her, men vi skal sende noen ned etter hvert. Skal vi se. Sett deg inn. Hvordan følte du det? Avslappende? Ja, og... Ok, så hvis du legger handen opp på min, så give me five. Flott. Se på panna mi. Så jeg skal telle tre. Når jeg teller tre, vet du at du skal presse ned mot panna mi. Jeg skal presse opp imot din, og så vet du at du skal følge instruksjonen. Ok, så 1, 2, 3, press, press, press. Ned mot panna mi. Enda litt hardere. Enda hardere. Og fortsett å se på det punktet. Og hvis du holder å presse, se på det punktet. La øynene bare bli fylt med sånn følelse. Tyngde døsighet opp til dette. Da har du bare lukket seg som sløp igjen. Så la øynene bare bli tyngre og tyngre nå. Hvis du holder å presse, enda mer press. Enda mer press. La øynene bare lukke seg igjen. Hvis du holder enda hardere press. Jeg snakker bare til deg hvis jeg tar deg på skuldra. Bare hvis jeg tar deg på skuldra, så snakker jeg direkte til deg. Snakker nå til deg. Våkne opp, lukke opp øynene. Heisan! Stor applaus til neste deltaker. Kan du reise deg opp? Hvordan følte du det? Slapp. Slapp. Flott. Hvis du kan sette deg her. Fra 0 til 10. 0 er veldig anspent. 10 er totalt avslappet. Kan sette deg ned. Hvor avslappet følte du det var? 9. 9 er så veldig avslappet. Hils på deg. Hva er navnet ditt? Kristian. Kristian, hyggelig. Hils på deg. Jeg slipper alle spenninger. Se på meg. Husk godt inn. Bare sov, slipp all spenning til at jeg selv og synker ned og flyter ned og driver ned. Det er kjempebra. Snakker bare til deg hvis jeg tar deg på skuldra. Bare hvis jeg tar deg på skuldra. Jeg snakker direkte til deg hvis jeg ikke indikerer noe annet. Men jeg snakker nå til alle sammen på scenen. Med øynene lukket nå. Alle sammen på scenen med øynene lukket. Vet du, jeg skal rette dere bakover i stolene deres og strekk begge armene fram i lufta foran dere med øynene lukket alle sammen og får dere litt mer energi tilbake enn i kroppen. Og det som skal skje nå... er at jeg skal telle til tre, og når jeg teller til tre og dere hører musikken starter, så blir dere klare over at dere er ikke lenger på TG på Hamar. Jeg skal ta dere med på reise dypt inn i fantasien deres. Når musikken starter, blir dere klare over at dere er med i en kumelkekonkurranse om 20 000 kroner, og dere vil melke kua som en gal, for dere vil ha de 20 000 kronene som melkte en kua nå. Melk nå, fortere, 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 det er kjempebra. Melk nå fortere, fortere, mens jeg går og prater til dere nå, så melker dere fortere, fortere, fortere. Begynner å forestille dere, og for dere blir det 100% virkelighet at dere er i den kumelkekonkurransen om 20 000 kroner. Så melk nå, fortere, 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 det er kjempebra. Kjempebra, gi noen stor applaus. Og mens jeg prater til dere nå, så begynner kua å vokse. Armene begynner å stige opp i lufta, men det er ikke noe problem for dere er verdens dyktigste kumelkere. Og når jeg teller til tre, så blir dere klar over at kua blir sånn bitte liten knu. Så 1, 2, 3. Nå er det bare sånn knøtt liten ku, men dere fortsetter å melke den kua, fordi vi har de 20 000 kroner. Melk nå, fortere, det er kjempebra, kjempebra, fortere, kjempebra, fantasi, kjempebra konsentrasjoner. Melk nå, fortere. Og 1, 2, 3, melk på vanlig måte igjen. Og dere melker, og når jeg teller til tre, så blir dere klar over at det er ikke kua dere melker, men det er en okse. 1, 2, 3, det er en okse, og bare sov. Sov alle sammen, ikke slipp av spenningen. Sov dypere, sov. Slapp av til etter selv å synke ned og flyte ned og driver ned. For hver gang du puster ut, jeg kjemper av publikum. En stor applaus til kumelkerne våre. Snakker bare til helst der, hvor skulle jeg våkne opp? Hei, sånn. Skal vi se om vi kan få en plass der borte? Synes du kan bare sette deg inn i stolen? Ja, det går bra. Vil du gå ned igjen, så er det selvfølgelig mulig. Det går greit, fint, så hils på deg igjen. Se på meg, bare sov, slapp av til at jeg selv synker ned og flyter ned, det var kjempebra. Snakker bare til deg hvis jeg tar deg på skuldra, men jeg snakker nå til alle sammen på scenen. Jeg skal ta dere med på en reise enda dypere inn i fantasien deres. Og når jeg teller til tre, så vet jeg at dere skal forestille dere at dere er på en varm, spansk, solfylt strand.
Og dere sitter i solstolen deres, men hold øynene lukket så ikke sola brenner øynene deres. Så 1, 2, 3. Strekk dere bakover i solstolene, og dere nyter den deilige sola. Det er en 20-25 grader, og nå blir det varmere og varmere. Begynn å forestille dere, og for dere blir det 100% virkelighet, at det blir bare varmere og varmere. Så varmt nå at dere må gjøre noe for å kjøle dere ned. Og det skal dere gjøre, for dere skal få litt usynlig solkrem av meg, så dere må begynne å gni inn i kroppen din. Så her er litt usynlig solkrem til deg, begynn å gni det inn i kroppen din. Her er litt usynlig solkrem til deg, begynn å gni det inn i kroppen, for det blir bare varmere og varmere. 25-30 grader nå, begynner å gni deg inn med den solkremen der, for det blir bare varmere og varmere, sola steiker, og dere sitter i solstolen deres, og dere må gni dere inn, her er litt usynlig solkrem til deg, og litt til deg, begynner å gni det inn i kroppen din, litt usynlig solkrem til deg, og litt til deg, her er litt usynlig solkrem til deg, og litt til deg, begynner å gni det inn i kroppen, og blir det varmere, varmere, 35-40 grader, fort dere gnider inn, så ikke dere brenner det, og blir bare varmere, varmere og varmere, men nå, nå begynner solkremen å tiltrekke seg fluene. Bzz, bzz, må vifte vekk de fluene, få vekk de fluene. Bzz, bzz, de fluene svermer rundt dere. Solkremen tiltrekker seg de fluene. Bzz, bzz, det er kjempebra. Og nå, nå begynner mauren å krype oppover beina deres. Børs vekk de maurene. Maurene begynner å krype oppover. Få vekk de maurene der som solkremen trekker til seg. For det er så varmt nå. Men dere må fortsette å smøre dere inn, men de maurene kommer oppover. Det er kjempebra. Nå, nå er maurene borte. Maurene er borte. Og igjen så er det en deilig 25 grader, og dere sitter der og nyter den deilige sola, og dere, det er så behagelig, sola skinner der, men det er fortsatt varmt, så dere må gjøre noe for å kjøle dere ned, det skal dere gjøre, for dere skal få hver deres favorittis av meg, så dere må begynne å suge og slikke på, så er det en favorittis til deg, begynne å suge og slikke på en favorittis til deg, begynne å suge og slikke på den favorittisen, for det er så varmt, og du nyter den deilige favorittisen, det er kjempebra, kjempebra fantasi, kjempebra konsentrasjon der borte, nyt den deilige favorittisen nå. Solkremen trenger du ikke å smøre deg mer med, for du har den favorittisen som du kan kjøle deg med. Her er en favorittis til deg. En favorittis til deg. Begynn å suge og slikke på en favorittis til deg. Her er en favorittis til deg. Og det er så varmt. Du nyter den deilige favorittisen din. Her er en favorittis til deg. Sug og slikk på den. Det blir varmere og varmere igjen. Så varmt nå at isen begynner å smelte. Pass på så ikke du griser på det. Isen begynner å smelte. Det renner nedover. Pass på så ikke dere griser på klærne. Pass på så ikke dere griser på dere. Det er så varmt enn isen smelter. Og når jeg teller til tre nå, så kommer dere til den sjokkerende overraskelsen og finner ut at isen blir dobbelt så stor. Der ble isen dobbelt så stor. Men du fortsetter å nyte den isen, for det er så varmt. Dobbelt så stor igjen. Enda større is nå. Du fortsetter å spise på den isen, for det er så varmt, og du må kjøle deg ned. Dobbelt så stor igjen. Største isen du noen gang har sett. Det er kjempebra. Og nå, når jeg teller til tre, så blir det bare en sånn knøtt, knøtt liten is. 1, 2, 3. Psst, da var det sånn knøtt liten is. Du fortsetter å spise på den lille isen, for det er så varmt. Det er kjempebra. Nyter den deilige sola og spiser på den knøtt lille isen. Og alle sammen på scenen, pust godt inn, inn, og bare sov, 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 slapp av, sov, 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 dypere, dypere, slapp av, slipp alle spenninger, sov, dypere, dypere, sov, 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 publikum, en stor applaus til deltakerne våre her i kveld. Dypere og dypere. Snakker bare til jeg viser at her er på skuldra. Jeg snakker nå til alle sammen på scenen. For dere er ikke lenger på stranda nå. Jeg skal telle til tre. Jeg vet at dere skal forestille dere at dere er på soverommet, og det er iskaldt. For noen har latt vinduet stå oppe, og det regner ute. Regnet pisker inn mellom vinduet, og noen har stjert dyna deres. Så 1, 2, 3. Dere ligger i senga, dere begynner å fryse, dere begynner å skjelve, for det blir kaldere og kaldere. Så kaldt nå at dere må gjøre noe for å varme dere, og det må dere gjøre for de bare kryper opp til personene siden av deg for å varme deg. Kryper opp til personen, for da bør de bare varme, kaldere og kaldere, nå dere må varme dere, så bare kryper opp til personen ved siden av deg. Bare kryper opp til personen, hvis de slipper alle spørsmål.
Kaldere, kjempebra. Det blir bare kaldere og kaldere nå. Og dere blir klar over nå at personen ved siden av deg har stjert pleddet ditt. Du vil ta pleddet tilbake, men personen vil ikke gi deg pleddet. Du vil prøve å ta det pleddet tilbake, men personen vil ikke gi deg pleddet. Det blir bare kaldere og kaldere. Du vil ha det pleddet, det er kjempebra. Og alle sammen på scenen i den posisjonen bare sov, slapp av. Dypere og dypere for hver gang du puster ut. Dypere og dypere, mer og mer avslappet, bare... Sov, slapp av, tillatt deg selv å synke ned, flyt ned, og jeg snakker bare til deg hvis jeg tar det på skuldra. Bare hvis jeg tar det på skuldra, vil jeg snakke direkte til deg. Når du våkner opp, så vil du lure på, ja, verden er du driver med. 1, 2, 3, våkne opp. Heisan, trives du så langt? Koser du deg? Avslappende? Du har ikke ord for det. Sov, slapp av, kjempebra. Sov, slapp av, dypere. Sov, slapp av, dypere og dypere. For hver gang du puster ut, så går det bare dypere og dypere. Jeg snakker nå til alle sammen på scenen. Jeg vil at med øynene lukket nå, skal dere strekke armene fram i lufta foran dere igjen. Strekk armene fram i lufta foran dere, som dere har et piano foran dere. For når jeg teller til tre, så blir dere klar over at dere er på Oslo Spektrum, og dere er alle verdens dyktigste pianister, og dere vil tillate fingrene å begynne å bevege seg når musikken starter, og dere blir klar over at dere er verdens dyktigste pianister. Mer og mer utagerende, ettersom musikken fortsetter. Publikum, en stor applaus til verdens dyktigste pianister! Mer og mer utagerende ettersom musikken fortsetter. Og mens jeg prater til dere nå, så begynner piano å vokse. Armene stiger opp i lufta, men dere sitter i stolen deres. Det er ikke noe problem for dere er verdens dyktigste pianister. Og når jeg teller til tre, så vil dere virkelig vise hvor dyktige dere er og begynne å spille med albuene. Så 1, 2, 3, spill med albuene. Mer og mer utagerende ettersom musikken fortsetter. Det er kjempebra. Kjempebra fantasi, kjempebra konsentrasjon. Og 1, 2, 3, spill på vanlig måte igjen. Verdens dyktigste pianister. Og når jeg teller til tre denne gangen, vil dere virkelig vise hvor dyktige dere er og begynne å spille med nesa deres. Så 1, 2, 3, spill med nesa. Mer og mer utagerende ettersom musikken fortsetter. Det er kjempebra. Og 1, 2, 3, spill på vanlig måte igjen. Verdens dyktigste pianister, publikum, gi dem en stor applaus. Mer og mer utagerende, jo mer applaus dere får. For når jeg teller til tre, så vil dere virkelig vise publikum hvor dyktige dere er og begynne å spille med ørene. Så 1, 2, 3, spill med ørene. Kjempebra fantasi, kjempebra konsentrasjon. Og 1, 2, 3, spill på vanlig måte igjen. Og dere er klare for siste verset nå. Men nå begynner piano å synke nedover. Mindre og mindre piano. Armene synker nedover. Det blir bare sånn knøtt lite piano. Det er kjempebra, kjempebra fantasi, kjempebra konsentrasjon. Og 1, 2, 3, spill på vanlig måte igjen. Siste refrenget nå. Publikum, en stor applaus til verdens dyktigste pianister. Og når musikken stopper opp, så vil du gå tilbake til den dype avslappet tilstanden det var i stad. Når musikken stopper opp, så vil du gå tilbake til den dype avslappet tilstanden det var i stad. Så 1, 2, 3, puss, gå til den og bare sov, slapp av dypere. For hver gang du puster ut, bare slapper du mer og mer av. Gå dypere, avslappet. Det er kjempebra, jeg snakker bare til deg hvis jeg tar deg på skuldra. Vil jeg snakke direkte til deg. Vi ser om vi kan gjøre et artig fantasieksperiment. Jeg snakker nå til deg, men sov dypere for nå. Når jeg ber deg åpne øynene om et lite øyeblikk, så kommer du til den sjokkerende overraskelsen og finner ut at ikke du kan si eller tenke tallet 7.
Det er akkurat som tallet 7 ikke er der. Hvis jeg ber deg telle, så vil du telle 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tallet 7 vil ikke være der, så vil du telle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, og så videre. Nikk mot hvis du forstår. Hvis du prøver å tenke det, vil sinnet ditt gå blankt. Hvis du prøver å si det, vil leppene dine lokke seg sammen. Du vil ikke kunne si eller tenke tallet 7, og du vil finne det absolutt veldig merkelig. Så snakke bare til deg hvis jeg tar det på skulder. Jeg snakker noe til deg. Øynene lukket for nå, snakker noe til deg. Øynene lukket for nå, snakker noe til deg. Jeg snakker noe til deg. Hver gang fra denne stunden av så publikum gir applaus, så er dere overbevist om at det er kun til dere. Og så høflige som dere er, vil dere reise dere opp, bukke, takke for applausen, og sette dere ned igjen og lure på hva i all verden dere akkurat gjorde. Så hver gang publikum gir applaus, frem til jeg indikerer noe annet, vil dere reise dere opp, bukke, takke for applausen, sette dere ned og lure på hva i all verden dere akkurat gjorde. Nikk mot hvis du forstår. Nikk mot hvis du forstår. Det er kjempebra. Så la oss se på der, så 1, 2, 3, våkne opp, snakke noe til deg, våkne opp. Hei sånn. Her er applaus. Ok, så hvis jeg kan sette ned, la oss gjøre en liten... Jeg snakker nå til deg. Hei, sånn. Hva er navnet ditt? Martin. Hyggelig å hilse på deg. Jeg tenkte vi skulle gjøre et litt artig eksperiment. Hvor mange fingre har du totalt på begge hendene dine? 10 fingre, ja. Så la oss gjøre litt eksperiment. Hold begge hendene dine frem sånn her. Så la oss telle det høyt nå. Så telle høyt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10... Siste. 10. Alle fingrene, la oss prøve en gang til. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11. 11 fingre. Her er applaus. Det er noen reagerer bedre enn andre. Har du 11 fingre? Nei, 10. 10 fingre. Så la oss prøve en gang til, ok? Så en gang til nå. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11. 11. Hvor mange blir det på hver hand? 5,5. Ja. Så, men la oss prøve en gang til bare. Så la oss ta den handen først nå. 1, 2, 3, 4, 5. 5 på den handen. Så la oss telle hvor mange du har der. 1. 1, 2, 3, 4, 5. 5 pluss 5 er? 10. Ok, så la oss prøve litt matematikk. Er du god i matematikk, føler du? Passe. Sånn passer, ja. Så 5 pluss 3? 5 pluss 3 er? 2 pluss 2? 4. 4, ja. 3 pluss 4? 6. Liker du film? James Bond? Har du sett noe James Bond? Ja. Han blir kalt 00. 00. Du har kanskje hørt, før i gamle dager så sa de at de reiste over de hvor mange hav? Vet ikke. Nei, det er kanskje litt eldre generasjonen. Har du hørt om Snehvit? Ja. Snehvit og de hvor mange dverger? X antall dverger. Flott. Så pust godt inn og bare sov. Sov, sov, sov. Publikum med stor applaus til matematiske geniet. Fra denne stunden av så vil du kunne telle tallet 7. Tallet 7 vil være der. Så 1, 2, 3, våkne opp, våkne opp. 4 pluss 3. 7. Fascinerende. Sov, slapp av dypere og dypere. Publikum med stor applaus. Snakker bare til deg hvis jeg tar det på skuldra. Bare hvis jeg tar det på skuldra, vil jeg snakke direkte til deg. La oss prøve en artig ting her. Jeg snakker nå til deg, øynene lukket for nå. Når jeg ber å åpne øynene om et litt øyeblikk, så vil du føle at tunga di vokser og vokser. Faktisk, mens jeg prater til deg nå, vær oppmerksom på tunga di. Føl tunga di i munnen mens du setter deg bakom øynene lukket. Føl tunga di i munnen. Føl tunga i munnen din der, at den blir større og større. Føl tunga presser mot tennene. Føl tunga presser opp imot ganen. Og føl bare hvordan den blir større og større inn i munnen din der nå. Så stor at når jeg ber deg prate, så vil det være veldig vanskelig, for den tunga er så stor og slapp i munnen. Så bare føl tunga bare vokser, vokser seg større og større. Selv når jeg ber deg åpne øynene, så vil den tunga være så stor og slapp, at det er veldig vanskelig for deg å formulere noe. Så 1, 2, 3, åpne opp øynene. Hei, sånn. Hva er navnet ditt? Jeg heter Tia. Hyggelig å hilse på deg.
Har du kommet langveis fra? Nei, kom fra Nesodden, Oslo. Mm-hmm. Har du vært her tidligere noen gang, eller første gang du er her? Andre året. Større og større nå. Tre ganger så stor, tre ganger så slapp. Så, går du på skole, eller jobber du? Jeg går på skole. Fantastisk. Så bare sov, slapp av, dypere og dypere, kjempebra. Tunga er igjen normal. Tunga er normal igjen. Det er kjempebra. Skal vi se, la oss gjøre en artig ting. Jeg snakker bare til deg hvis jeg tar det på. Skulle jeg snakke noe til deg? Nei, jeg ber deg åpne øynene om et litt øyeblikk, men sov for nå. Når jeg ber deg åpne øynene om et litt øyeblikk, så kan du bare prate flytende kinesisk. Alt som kommer ut av munnen din vil være kinesisk, og det vil høres noe ut som gang wei, du vil skjønne hva jeg sier, men du kan ikke prate norsk, bare flytende kinesisk, Nick Mode, hvis du forstår. Kjempebra. Alt du sier er flytende kinesisk, og det vil ikke gi mening for noen, men du vil fortsette å prate flytende kinesisk, uansett hva jeg spør deg om, frem til jeg indikerer noe annet. Så jeg snakker bare til deg hvis jeg tar deg på skulder, jeg snakker noe til deg. Når jeg ber deg åpne øynene om et lite øyeblikk, så er du en kinesisk tolk som kan oversette det hun ved siden av deg sier, og det er ikke noe problem for deg, Nick Mode, hvis du forstår. Når jeg ber deg åpne gjennom et litt øyeblikk, vil du ha en kinesisk person ved siden av deg, og du kan oversette alt hun sier. Du vil skjønne alt hun sier, Nick Mode, hvis du forstår. Det er kjempebra. Jeg snakker bare til deg hvis jeg tar det på skuldra. Jeg snakker nå til deg, og jeg snakker nå til deg, øynene lukket for nå. Så slapp av dypere. Når jeg ber dere åpne gjennom et litt øyeblikk, så vil dere også kunne oversette kinesisk, men dere vil oversette med tegnspråk. Alle som er her som kan tegnspråk, de vil kunne oversette det lett, og dere vil, mens de prater, vil dere gjøre med tegnspråk i luften og oversette Nick med hodet, hvis dere forstår. Det kjemper oss, la oss alle sammen se på der, så våkne opp, våkne opp, våkne opp, våkne opp. Hei sånn, takk for at dere kom hit i kveld. Hvordan trives du så langt? Jeg kan ikke kinesisk, men jeg er heldig at jeg har med en tolk. Jeg har flere tolker, faktisk. Så kan du oversette hva hun sa akkurat, er du snill? Nei, hun har sagt at hun har hatt en herlig kveld. Hun har hatt en fantastisk opplevelse. Hun har fått spilt masse spill og har hatt veldig moro under denne sesjonen med hypnose. Ja. Så artig. Har du vært med i noen konkurranser, spinne noe, eller? Nei, hun har foreløpig bare vært med på en fotokonkurranse og ikke noe turneringer, spill eller sånne ting. Interessant. Så har du bodd lenge her i landet vårt? Nei, bare to år, så det er fortsatt vanskelig siden det er et såpass annerledes språk. Og hun har ikke hatt råd til språktimer enda. Ok, og du trives her. Hva var noe du spesielt fant fascinerende når du kom hit for første gang? Det kalde været og monolitten. Hun tenkte at monolitten så ut som en haug med mennesker som hadde sex, og det fant hun veldig provoserende, siden sånne ting er ikke egentlig akseptert i Kina, da. Ok, kjempefint. Så bare pust godt inn og bare sov, slapp av, sov, slapp av, sov, slapp av, sov. Publikum, en stor applaus til kineseren vår, tolken vår. Jeg snakker nå til alle sammen på scenen med øynene lukket nå. Strekk begge armene frem i lufta foran dere. For nå, når jeg teller til tre, blir dere klar over at dere alle er deres hest. Så 1, 2, 3, strekk frem, hold tøylene til hesten deres. Alle sammen, hold tøylene til hesten deres. Og kos litt med hesten, kløn litt under haka, kos litt med hesten deres. Liker han det? Liker hesten det? Mm. Ja, han burde gjøre det, for du sitter feil vei på hesten. Og når musikken starter, og jeg teller til tre, så blir dere klar over at dere er på landet, og dere er alle med en konkurranse. Dere rir om 20 millioner kroner. Så alle sammen, hold tøylene til hesten deres. Gjør dere klare nå. Megamusikken starter nå, så dere er klare. Og 1, 2, 3, og sted! Og dere rir fortere, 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 fortere. Og dere rir nå, for dere vil ha de 20 millioner kronene som er i første premien, og dere rir fortere, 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 fortere. Og når nærmer dere et hinder, et hopp, så 1, 2, 3, hopp! Og rir fortere, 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 kjempebra!
Pisk med tøylene, pisk med tøylene. Dere gir nå fortere, fortere. Pisk med tøylene, pisk med tøylene. Det er kjempebra. Dere pisker mer i tøylene der. Det er kjempebra, kjempebra. Rir, pisk, pisk med tøylene. Nå nærmer dere motstanderen deres. Rir fortere, fortere. Pisk den hesten, pisk den hesten, pisk den hesten. Kjempebra. Og rir fortere, fortere. Nærmer et hindret hopp. 1, 2, 3, hopp. Fortere, rir fortere, rir fortere, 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 fortere. Kjempebra. Nå rir dere forbi motstanderen deres. Vink til motstanderen når dere rir forbi motstanderen. Det er kjempebra. Dere rir. Og nå kommer et nytt hinder. 1, 2, 3, hopp. Rir fortere, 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 fortere. Det er kjempebra. Kjempebra. Dere pisker den hesten her. Nå har premien stiget til 40 millioner, og dere nærmer dere målene, og dere rir fortere, fortere, fortere. Et hinder, siste hinder, 1, 2, 3, hopp! Så kjempebra alle sammen. Pust godt inn, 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 og bare sov, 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 slapp av, dypere, dypere, sov, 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 dypere, dypere, alle sammen på scenen. Dypere og dypere pulke, med stor applaus til hesteløperne våre. Snakke bare til deg hvis jeg tar deg på skuldra. Skal vi se, hvem er det som ikke har fått prøvd noe her enda? Bare hvis jeg tar deg på skuldra vil jeg snakke direkte til deg. Jeg snakker nå til deg. Øynene lukket for nå, sov dypere for nå. Når jeg ber deg åpne øynene om et lite øyeblikk, så blir du klar over at du er verdens mest ekstreme lystløgner. Alt du sier er ljug, alt som kommer ut av munnen din er de verste røverhistoriene som du kan komme på, og det gir deg en god følelse, og jo mer du ljuger, jo bedre føler du deg, og du vil komme de verste, groveste røverhistoriene, for du er verdens mest ekstreme lystløgner. Nikk med hodet hvis du forstår. Nikk med hodet hvis du forstår. Verdens mest ekstreme lystløgner. Det er kjempebra. Jeg snakker bare til deg hvis jeg tar deg på skulder. Jeg snakker nå til deg. Øynene lukket for nå. Snakker nå til deg. Øynene lukket for nå. Når jeg ber dere to som jeg akkurat tok på skulder å åpne øynene om et lite øyeblikk, så vil dere bli veldig irritert. For dere er overbevist om at personen mellom dere sitter bare og ljuger. Alt han sier er ljug, og dere vil bli veldig irritert når dere vil sitte i stolen deres, men dere vil bli veldig irritert på de røverhistoriene personen kommer med. Nikk med hodet hvis du forstår. Det er kjempebra, så snakk bare til deg hvis jeg tar på skulderen. Snakk noe til deg. Våkne opp, våkne opp, våkne opp, våkne opp, våkne opp. Hei sånn. Hei sånn. Trives du så langt? Nei. Hva er navnet ditt? Tage. Tage, hyggelig å hilse på deg. Hva, jobber du med noe? Går du på skole? Hva gjør du når du ikke er her? Jeg går på skole. Du går på skole, ja. Hva er det du studerer? Hva jeg studerer? Ja. Ingenting. Ingenting, nei. Ok. Og hva er det du ønsker å gjøre når du er ferdig å studere? Har du noen drømmer? Løper rundt som en galning. Ok. Hvor gammel er du? Snart 15. Snart 15, ja. Voksen for alderen. Og har du vært med i noen konkurranser, gjort noe spennende her på TG som du forteller om? Nei. Ok, fint. Så bare sov, slapp av, sov, slapp av. Når jeg ber deg åpne øynene om et litt øyeblikk, så er du også verdens mest ekstreme lystløgner. Alt du sier er ljug, og jo mer du ljuger, jo bedre føler jeg. Nikk med hodet hvis du forstår. Alt du sier er kjempebra. Våkne opp, våkne opp, våkne opp. Hei, sånn. Hei. Hva er navnet ditt? Ole. Ole, hyggelig å hilse på deg. Er du sammen med flere her, eller kom du alene i dag? Eller? Jeg har hatt med gode kameraten min, Arne. Ok. Arne, ja. Jeg har hørt noe om Arne. Og har du deltatt i noen konkurranser, vinner noe, eller? Ja, jeg har vært med i CS og vinner i første premien. Har du også spilt CS, kanskje? Ja. Er det bullshit, sier du? Ja. Det er bullshit, sier han. Det er bare for at jeg kan hjelpe med det. Ja. Så, hvor mye vant du? 40 millioner. 40 millioner, da? Det er jo veldig bra premie. Og du, kom du, var du spilte CS, du, kom du på noen plassering, eller? Nei, det gjorde jeg ikke, men jeg har fulgt med litt på ligaen, da. Men jeg kan ikke akkurat forestille meg med det, den store pengesummen at han har gjort det, da. Han virker jo litt usannsynlig. Det var veldig høy første premie, da. Ja, det er derfor jeg har min mistanke, da. Han sier han har sine mistanker. Hva har du å si til det? Det får han bare ha. Jeg vet at jeg snakker sannheten. Ja. Og hva jobber du med når du ikke er her? Hva gjør du når du ikke er her? Nei, akkurat nå så jobber jeg med å bruke opp pengene her, da. Topp mye. Har du noen spesielt du skal bruke dem på? Nei, mer PC-er og sånne ting. Ja, fantastisk. Kanskje, det pleier å være litt artig. Er det noen
i publikum som har noen spørsmål? Så er det å rope ut. Trym, du har mikrofon. Noen i salen som vil stille spørsmål til deltakerne våre her? Hva gjorde du i sommerferien? Da brukte jeg de andre 40 millioner jeg vant i fjor, da. Ja. Spilte i fjor også, ja? Ja, vinner alle årene, vet du. Var du her i fjor, eller? Nei, jeg var ikke det. Han har ikke det? Eller, det er jeg ikke sikker på. Jeg har ikke vært her første gang for meg. Så det var et spørsmål til her, skal vi se. Har du stor kuk? Nei, for å være helt ærlig, så er jeg ikke så veldig stor kuk, nei. Nei, jeg har jo spørsmål til. Har det blitt noe på deg på TG? Nei, jeg hørte ikke spørsmålet. Har det blitt noe på deg på TG? Ja, masse. Fantastisk. Hvor var du da? Nei, en av det igjen. Har du noe å si i forhold til det? Jeg tror ikke en sånn fyr kan få seg legge, ass. Fantastisk. Du pust godt inn og bare sov. Slapp av dypere, dypere. Sov, slapp av. Kjempebra. Publikum, en stor applaus til lyslederen vår. Snakker bare til deg, hvis jeg tar det på skuldra. Bare hvis jeg tar det på skuldra, vil jeg snakke direkte til deg. Skal vi se. Hvem er det som ikke har fått prøvd noe som kan være artig? Kanskje publikum, skal vi se. Er det med applaus, med jubel, så skal vi stemme. Hvem kan være en bra Elvis? Så, først. Ok, la oss høre. Ikke noe. Jeg får... Jeg tror vi må gå bort her igjen, ja. Skal vi se om jeg finner igjen personen det var, ja. Hvem var det? Er det sikre? Her? Nei. Jeg snakker bare til deg hvis jeg tar det på skuldra. Jeg snakker nå til deg, øynene lukket for nå. Når du hører dette stykket med musikk her i bygningen i kveld. Når du hører Elvis-musikk. Så blir du klar over at du er Elvis konge selv, men sov for nå. Når du hører dette stykket med musikk, så blir du klar at du er Elvis konge selv. Du vil ta mikrofonen som du får av meg, leve rollen fullt ut som Elvis. Og jo mer applaus du får, jo mer utagerende blir du. Og med en gang musikken stopper opp, så vil du stoppe opp og lure på hva i all verden det er du akkurat gjorde. Med en gang musikken stopper opp, lurer du på hva i all verden det er du driver med. Og når musikken starter igjen, så blir Elvis bare 10 ganger så utagerende. Nick Mode, hvis du forstår. Nick Mode, hvis du forstår, er kjempebra. Snakker bare til deg hvis jeg tar det på skuldra. Jeg snakker nå til alle jentene på scenen. Når dere ser Elvis på scenen, så blir dere klar over at dere er Elvis-fan. Dere er overveldet over at Elvis er her. Og dere vil skrike, klappe, for Elvis er på scenen, men dere vil sitte i stolene deres. Nikk med hodet hvis dere forstår. Alle jentene på scenen er kjempebra. Så alle jentene på scenen, våkne opp. Og du våkne opp. Hei sånn, hva er navnet ditt? Preben, hyggelig. Koser du deg så langt i kveld? Jo, helt opp. Flott, det er ikke så veldig mye igjen å showe. Vi har fått beskjed om å holde rent på scenen her. Så jeg lurer på om du kunne gjort en kjempetjeneste hvis du kan komme med meg. Hvis du kunne bare koste. Bare litt her, du skal få litt for etterpå selvfølgelig. Men kjempebra, takk skal du ha. Elvis selv. Og jo mer applaus du får, jo mer utagerende blir du. En stor applaus til Elvis. Elvis er på scenen. Elvis er på scenen. Og med en gang musikken stopper opp, så lurer du på hva i all verden er du driver med. Hva du driver med? Jeg lurte på om du kunne koste. Vi skal holde rent etter show her. Takk skal du ha. Hvis du kunne bare sveipe over her. Ja, nå har jeg tatt hele scenen.
Nei, det er litt igjen der borte. Hvis du kan bare kjempebra, takk skal du ha. Elvis selv. Mer applaus, det får jo mer utagerende blir du. Og med en gang musikken stopper opp, så lurer på hva all verden har du driver med. Flott, takk skal du ha. Jeg vet ikke hvorfor, men kanskje publikum føler fri den store applaus. Hvis du kan sette deg ned i stolen igjen, det kjempebra. Fantastisk. Så bare hils på deg, slipp alle spenningene, men bare sov, slapp at sinken er flyt ned og driver ned for hver gang du puster ut. Bare vis et hare på skuldra, vi har snakket direkte til deg. Bare vis et hare på skuldra, vi har snakket direkte til deg. Nei. Få usynlig bandet vårt. Musikken til det usynlige bandet vårt. Applaus til bandet vårt her i kveld. Snakker bare til deg hvis jeg tar deg på skuldra. Bare hvis jeg tar deg på skuldra. Snakker direkte til deg. Snakker med deg. Våkne opp, lukk opp øynene. Er du driv med? Se på du. Se der. Hva synes du? Nydelig. Bra. Ja, det er fantastisk. Snakker bare til deg, viser at jeg er på skuldra. Jeg snakker nå til deg, våkne opp, våkne opp. Se. Hva synes du? Nei, så jævlig bra. De er i hypnose, ville du gjort noe sånt som det? Kanskje. Kanskje. La oss se, så. Snakker bare til deg, viser at jeg er på skuldra. Jeg snakker nå til deg, våkne opp, heisann. Hva du driver med? Se. Hva synes du? Vil du gjort noe sånt som det? Nei. Sov, slapp. Og med en gang musikken stopper opp, så vil dere fortsette med det dere holder på med og lurer på hva i all verden det er dere driver med. Så med en gang musikken stopper opp, åpne opp øynene, sa sammen. Hva er dere driver med? Sov. Alle sammen på scenpust, gått inn, se publikum og bare sov, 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 slapp av, nærmest slutten av showeren og sov, bare sov, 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 slør oss, la oss gjøre et par ting til, så er vi ferdig med kvelden, sov. Jeg snakker nå til alle guttene på scenen, jeg snakker nå til deg, øynelukt for nå, snakker nå til deg, øynelukt for nå, snakker nå til alle guttene på scenen. Når dere hører dette stykket med musikk her i denne bygningen i kveld, alle guttene på scenen, så blir dere klare over at dere er verdens beste mannlige strippere. Oh!
Men dere vil selvfølgelig beholde et klesplagg på, og du beholder den høyre skoa di. Så når dere hører dette stykket med musikk, så blir det klart at verdens beste mannlige strippere. Dere vil komme ut på scenen, tilfredsstille alle damene som er her i publikum for å se på dere. Så la oss se på dette alle sammen på scenen. Våkne opp, lukk opp øynene deres alle sammen, våkne opp, lukk opp øynene deres. Gi en stor applaus til verdens beste mannlige strippere! Og jo mer applaus dere får, jo mer ut av gjerne blir det. Stopp, musikken! Hva er det du driver med? Hvis dere kan kanskje ta på dere klærne og sette dere ned igjen, så vi holder på å gjøre et show her. Prøver å gjøre et show. Skal vi se om jeg hadde... Er det to vakter her og et par stoler, så skal vi gjøre et siste nummer før vi er ferdig med kveldens show. To vakter, to stoler. Er det noen som savner en rød t-skjorte? Så alle sammen på scenen. Så altså bare sov, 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 slapp av, sov, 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 sov. Nakken din bryr deg ikke, eller den plager deg ikke på noen som helst måte. Så. Det er et par uvakter der, ja. Så to stoler. Skal vi se om vi har, hvem kan være egnet til dette, tro? La oss se. Hvem er det som ikke har fått prøvd noe enda? Så. La oss bruke. Passer jo perfekt. Superman, snakker nå til deg. Våkne opp, lukke opp øynene. Hei sånn, kan du komme med meg? Hei sånn, jeg skal gjøre noe artig nå. Du har ikke noe vondt i ryggen eller noe problem med ryggen, du? Nei. Nei, flott. Nå skal vi gjøre noe dritkult. Så hvis du kan komme med meg. Stor applaus til Superman! Stivere og strammere. Strammere og stivere. Så la oss se hvor sterk Superman er. Strammere og stivere. Thank you.
kjempebra. Kan du ta en plass igjen i stolen din? Til og med Superman greide å brekke ryggen på stolen. Følte du det? Var det ubehagelig på noen måte? Nei. Nei, fantastisk. Superman av stål. Så kan jeg sette den her. Fint. Så bare sov. Slapp av, tillate deg selv å synke ned og sov. Slapp av dypere og dypere. Jeg snakker nå til alle sammen på scenen. Alle sammen på scenen. Se på meg. Pust godt inn og bare sov. Slapp av. Jeg skal nå telle fra 1 til 10. Og når jeg har telt fra 1 til 10, bare da så vil øynene deres åpne seg. Dere vil være dere selv på alle mulige måter. Føler dere veldig avslappet. Med fornyet energi. Og alt jeg har sagt til dere under kveldens show vil være viska ut. For dere kan velge å glemme og huske. Eller huske å glemme alt som har skjedd under kveldens show. Alt jeg har sagt til dere vil være viska ut. Dere vil ikke reagere på noen som helst måte som dere har gjort under kveldens show nå på 1, 2, 3, 4 og 5. Fra denne stunden av, resten av opplevelsen dere har her på TG vil være fantastisk. Dere har fornyet energi, mer selvtillit, bedre selvbilde nå på 7, 8. Kjenner energien, begynner å komme tilbake igjen i kroppen deres. Dere er dere selv på alle mulige måter og glemmer og husker, husker og glemmer det som har skjedd under kvelden. Så på 8. Da kjenner energien begynner å bruse oppover i kroppen igjen. Nesten som bobler som bruser oppover mot overflaten. Og på 8, 9 og 10 åpner opp øynene deres, og publikum gir dere en stor applaus. Det er de som har vært kveldens show. Uten deltakere som er heller ikke noen show. Dere har vært fantastiske. Vi hadde en fantastisk Superman. Vi hadde noen fantastiske hesteryttere her borte. Så før jeg sender dere ned, så tenkte jeg å spørre dere et spørsmål. Og vanligvis får vi litt forskjellige svar, men hvor mange minutt føles du som har vært oppe på scenen i kveld? Jeg vet ikke. Jeg kan ikke huske begynnelsen. Men hvis du skulle gjette på tid, sånn pluss minus, hvor mange minutt? 10 minutter. Og du? 15. 20. 15. 20. Jeg vil si 10, men nakken min sier litt mer. 15. Aner ikke, halvtime. 20 minutter. 5. 5 minutter. 20. 20 minutter. 1 time. 2 timer. 20 minutter. Kvarter. Over 9000 minutter. 5-10 minutter. 12. Halvtime. 20 minutter. Dere har vært her i... Nå har jeg ikke klokka på meg. 1 time og 5 minutter, kan det stemme? 1 time og 20 minutter. Det er veldig bra. Jeg tenkte å... Jeg har en del show. Jeg tenkte at siden dere deltok i kveldshow, skal dere få en billett som dere kan bruke på hvilket som helst av mine show. Så hvis jeg er i nærheten av der hvor dere bor har show, så kan dere bare ta med dere den billetten, sånn at dere kan få med dere showet som dere gikk glipp av. Og hvis det er noen her som har en datamaskin, så har jeg en hjemmeside, hypnoseshow.no. Kan dere sjekke ut forskjellige klipp, YouTube. Jeg har også en Facebook-gruppe, hvis dere søker opp navnet mitt. Etter showet så vil jeg være her en liten stund. Hvis det er noen som har noen spørsmål, så kan dere komme og stille. Jeg har også en del visitkort med hjemmesideadresse, YouTube-adresse, hvis dere vil ha så. Så la oss få delt ut, ta igjen av dere her. Faktisk. En siste applaus, publikum, til deltakerne våre her i kveld. Det er to billetter. Og i avdelingen for skamfull selvpromotering, så vil jeg også si han heter Henry Leander Andersen, hypnoseshow.no. Og han fortjener større applaus enn den siste jeg fikk der, altså. Jeg skal finne en til deg. Takk skal dere ha. Ok, da kan dere gå tilbake igjen. Takk for at dere kom opp. Alle deltakere går ut bak scenen. Okay. Ned bak scenen. Som tusen takk, så vil dere få møte noen hyggelige mennesker bak der. Tusen hjertelig takk for at dere stilte opp. Og nok en gang. Nok en gang, Henry. Henry, ta imot en siste applaus. Dette er noe av det råeste vi har sett.